Det høres kanskje rart ut. En Fischer klær er ikke så opptatt av merke. Vi er opptatt av kvalitet. Vi er opptatt av nøyaktighet. Vi er opptatt av varighet. Og vi er opptatt av å virkelig høre på kundene våre. Gjennom våres 100 år lange historie har vi bygd kunnskap og erfaring. Hele tiden med fokus på utvikling og fornyelse. Det krever mange år for å bygge kunnskap og erfaring. For oss på Fischer Klær har det tatt 100 år. Og det er bare begynnelsen.